Qatar har ved flere anledninger vist sin misnøye mot åpenhet og inkludering. Dette gjelder for eksempel at One Love-kapteinspinnene ble sanksjonert, eller at flere supportere ikke kom inn med regnbuefarget utstyr. Men dette stoppet ikke Frankrikes spiss Olivier Giroud fra å vise sin mening. Da han skåret 2-1-målet mot Australia, valgte han å feire med å lage et hjerte med hendene og si One Love inn i kamera. Og da Frankrikes midtbanespiller Adrien Rabiot utlignet til 1-1, så kysset Giroud Rabiot i pannen. I NRK Studio hyller de gesten til Giroud, spesielt med tanke på hvilke konsekvenser som kan følge.